er kaldt nå, ass. Jeg fryser I kanon om dagen, ass. Sitter og køla kaldt på beina, det helt klart. Så jeg må løpe på land noen ganger for å få varmen. For nå begynner det å bli tomt med matlagret her, du. Nå det en søppepose og cirka 8 havregrynposer igjen. Og that's it. Kaffe har jeg nok til 2 dager igjen. Da lå snøen der, gitt. Å, fytte grisen. Nei, få seg en kopp kaffe her, vel? Nå må jeg bare si det at det nå... Huet mitt, det nå det sånn at jeg tenker på at dette her over, altså. Det nesten over. Og det utrolig vanskelig å fatte. Så jeg driver og lurer på hva jeg skal gjøre for noe. For å finne en god erstatning. Det bare å holde det gående med andre prosjekter, tenker jeg. Det blir trist, altså. Det ikke tvil om det at det blir trist å slutte etter det her, altså. Dette har vært helt fantastisk, altså. Makan til villmarksopplevelse, altså. Samtidig så jeg glad jeg ikke skal fryse I vinter. Når vinteren kommer så skal jeg ligge under et pledd med kakao og fjernkontroll, altså. Ja, nå har vinter kommet til Nord-Sverige. Jagger på tire går med strøms her, altså. Jeg har jobbet mot strømmen her I hele sommer, synes jeg. Så ser dette her ut av McAvoy. Tror jeg kommer ned her uten å gå ut av kanonen? Det tror jeg jagger jeg gjør, altså. Jeg må kanskje skyve der et par-tre ganger, men... Her kommer vi fra. Ja, var det som jeg frykta, altså. Lite vann. Og litt for bredt elveløp akkurat her. Dette her uelig nå, så koster det meg en halv dag, kanskje en hel. Med ekstra koling. Hører du? Vi snakker med en. Det gjør du. Han har ikke sett mennesker før, tror jeg. Nå vi temmelig midt I villmarka. Au! Han helt sikkert ikke alene. Så bra ut, McAvoy. Hæ? Ja, det så bra ut. Her begynte skogsveien, så da blir det forhåpentligvis ikke noen snøfall I hele tatt, og så blir det omtrent som å tråkke en nordmarkstur inn til Churchill Falls. Det helt greit nå. Nå kjører vi safe. Det 30. oktober, og tråkket I 7 lange timer.
gjort unna 35 kilometer. Og en mil nede I veien her, så stoppet det en bil da, med to karer som jobber I skogvesenet. Og de gjorde meg oppmerksom på at det en rød køye som kan brukes av alle som vil. Her, hvor jeg nå. Så de ikke snarere enn at de har fyrt opp I ommen og... Jeg kommer frem, vet du, så lukket opp, så det godt og varmt inne. Og på bordet her, da. Her har gutta... Her har gutta satt inn litt av hvert, da. Pepsi, Heineken, brød, kake, asparagus, mer brød, smør, syltetøy, poteter, egg, eple... Det litt dårlig å slappe av en køye, altså. Sånn, når det nærmer seg sirkulasjonen, da... Det 5-6 dager igjen, Det øyeblikket kom vi. Dette har gått mot nå I 2 år og 7 måneder. Jeg har klart det! Jeg har klart det!